Sentralisering har de gjort for dagen. Sentralisering. Ja, riktig god morgen. Jeg tenkte litt å snakke litt om dyrevern i dag, om Senterpartiet. Men jeg må avslutte. Snakke litt mer om det som jeg nevnte i går i Kaffebloggen. Nemlig vårt problem om våre problemer med Agderavisen og Spania-nytt. Nå har jeg fått en e-mail tilbake fra vår internettleverandør, så jeg fikk klart å åpne på den gamle treskeverket av en PC som står med siden av her. Og de sier at de ikke klarer å oppgradere det systemet som ligger på denne avisen som heter Geeklog. Jeg trodde det hette det, og i går fikk jeg bekreftet at det publiseringssystemet hette Geeklog. Og det skulle være en investering for livet når jeg betalte for det for mange år siden. Det står at det fungerer ikke på deres server på grunn av at det er utdatert. Akkurat sånn app det da. Jeg er så lei av apper som slutter å verke på grunn av at i all vesentlig grad så er jo det på grunn av at de versjonene jeg har gamle apper av reklamefri, og så nå vil de da pushe på oss reklame, og så gjør de sånn at de gamle gode appene ikke verker. Akkurat tilsvarende er jo nesten dette da. Men det står at de vil stoppe en kasse, og det er i hvert fall i det minste bra. Det betyr da at vi må starte Agderavisen og Spania Nytt helt fra scratch på dette her systemet som jeg tror at dette er WordPress, og som jeg ikke har peiling på. Og så ingen av de som har tenkt å være med å skrive i avisen heller har peiling på. Så skal vi nå settes på skolebenken og lære data i vår alder, det synes jeg ikke er så veldig kjekt. Men i hvert fall, de ordner i hvert fall opp det økonomiske da, sånn at det ikke blir noe mer inkassokrav. Når det gjelder inkasso så har jeg en sak liggende i en boks under bordet her, den låger der i helt år. Det dreier seg om bompasseringer. Jeg fikk jo to inkassokrav i fjor, jeg følte meg i så dårlig form, sånn, at bare for å bli kvitt faren for at det skulle vokse opp i himmelen dette kravet, så betalte jeg begge to. Til tross for at jeg faktisk er abonnent på bomringen på Jæren. Jeg har brikke i bilen. Hvordan helvete det kan skje, sorry uttrykket, da. Altså, jeg blir litt forbannet nå. De krever penger av meg de ikke har rett til å kreve. For det hadde de heller ikke sendt noen regning til postkassen ut forbi her. Og den adressen som dere opererer med der, den er ikke helt riktig, men jeg skal bare skrive det i en e-mail. Det går an å få e-mail når du vet det, for de skrev nemlig i en sms til meg at de sendte e-mail. Og da går det an å finne den. Men hvis jeg går inn på e-mail-kontoen min sånn en gang i uke for eksempel, for det er ikke noe vits å være der hver dag, for det kommer jo aldri noe e-mail personlig til meg. Så det er bare tidsløseri. Så er det så mye spam, så jeg finner jo nesten aldri noe. Det ligger tusenvis av e-mailer der. Det er da sikkert Agderavisen og Spania Nytt også. Så til internettleverandøren min så kan jeg jo bare si at jeg kan jo bare slette alt som ligger av e-mail, for jeg kommer jo aldri til å lese det uansett. Får de litt bedre plass på serverene sin. Uten at akkurat det er viktig i dag, for serverplass har jo blitt vanvittig billigst i forhold til før. Husker du før så måtte du lage MP3-filerne så små som mulig, så du fikk plass til i hvert fall en 2-3 sanger på en bærbar enhet? I dag så er ikke det noe å tenke på lenger.
Nei, lagringsplass har blitt billig, heldigvis. Dere hører gjerne i bakgrunnen at jeg har på politisk kvarter. De krangler så det fillende fyker om fisk og levering av fisk. Jeg får det ikke helt med meg nå siden jeg sitter og snakker, men jeg skal ta oss og høre reprisen på det. Det går vel i reprise 11:45 på Alltid Nyheter. Dessuten, for å drive litt reklame for NRK-trollet, så ligger det alltid på deres radioplayer. Ikke at jeg gidder bruke det da. Så interessert jeg ikke i NRK-trollet. Nei. Ja, det dere hørte jo i begynnelsen her nå, det var jo da fra Politisk kvarter i går. Det var et lite utdrag som jeg presenterte helt i starten. Nei, før vi går videre med politikk, så har jeg lyst til å snakke litt om været. Vi har hatt veldig dårlig vær. Vi har hatt regnvær i mange dager nå, 3 dager. Og temperaturer, jeg tror ikke det ble så mye som 15 grader, og det ble gjerne 15 grader på det beste i går. Men du vet, det er jo så iskaldt inne i huset, altså den gassovnen har stått på hele dagen i går den. Og, nei, nå må det bli sol og varme. Se på tåken vi har her, det ser ikke noe kjekt ut. Det er tåke i Stavanger også. Størsteparten av Sør-Norge har jo fått sol og sommer nå med høye temperaturer, og de har plantet poteter og sånt i Grimstad. Men i Stavanger er det tåke og tåke og tåke. Ja, ja. Det er nesten ikke håp for Stavanger engang. Det er noen få dager i løpet av et år hvor det er godt vær. Men ikke akkurat. Ikke akkurat for mange, nei. Nei, men bare tilbake til politikken. Det er jo det som er det viktigste. Ja, skal vi ikke bare høre? Altså, dere vet hva jeg mener om Senterpartiet. Jeg mener at de rett og slett er helsefarlige. Av to forskjellige årsaker. De er helsefarlige for ulv. Fordi at ulven vil ikke overleve de. Altså, han der er vedumfyren, han vil utrydde hver eneste ulv. Og så er de helsefarlige for alle oss som har dårlige helse, og som på grunn av vår dårlige helse har måttet flytte til et land som har et fungerende helsevesen. For det er det ikke i Norge, men i Spania der fungerer helsevesenet bra. Men Vedum har tenkt å ta fra oss rettighetene. Han har tenkt å si opp EØS-avtalen. Og du vet, hvis jeg med min vonde rygg skal flytte tilbake til Norge, så kommer han til å bli helt det kommer ikke til å bli mulig å leve med min rygg i Norge. Så er folk som føler seg misunnelige på at vi bor i Spania. Ok, ta hele pakken, ta hele ryggen min. La meg bytte, la jeg få din helse, så kan du ta min plass. Er det greit? Jeg gitt ikke høre på så idiotiske argumenter som mange har. Altså, rett og slett, det er drittprat. Det er hedenskap. Nei, la meg høre på hva en tidligere bonde som nå har fått seg jobb i Oslo, sier om Senterpartiet. Ytring ifra søndag. Og så da i denne debatten mellom by og land og sentrum, periferi, eller hva man nå vil kalle det, så er det ganske mange som har tilhørighet begge steder. Ytringspolitist Helene Guåker er en av dem. Da hun flyttet fra landet og inn til byen, fikk det noen uventede konsekvenser. I oktober i fjor satt jeg i en varebil på vei sørover med flyttelasset mitt. Lite visste jeg at jeg da lukket døra til en verden jeg trodde jeg alltid ville ha tallgangtall. På de 2 timer som det tok å komme seg fra Nes på Hedmarken til Oslo, gikk jeg fra å være på innsida og ha rett til å mene noe om for eksempel både ulv og lokal sjølråderett, til å bli jeg som ikke lenger har peiling på noe av det som foregår i Bygde-Norge. Senterpartiet med Trygve Slagsvold Vedum i spissen har tatt på seg rolla som partiet for bygdefolk flest, og får det til å høres ut som om alle i Bygde-Norge ønsker ulven fjerna, og at motstanden kommer fra unge bypamper som har snurrebart og går i fretex-klær, og som aldri har sett innsida ta et fjøs. Jeg er relativt ung.
Jeg bor i Oslo, jeg går i brukte klær, jeg prøver å skille meg ut. Jeg har en såkalt svevende jobb. Jeg produserer ord i stedet for mat. Og jeg mener noe om mye som jeg synes jeg har rett til å mene noe om. Men retten til å mene noe om bygda og hvordan den driftes, ble inndratt da jeg fikk adress innenfor Ring 3, i hvert fall hvis den skal følge retorikken til Vedum. Men jeg har vokst opp på gard. Jeg har tråkket i fjellet der ulven vandrer. Jeg har sett sauekadaveret ligge i steinura. Jeg vet sånn noenlunde hvordan det er å leve med ansvaret for en dyreflokk. Riktig nok vokste jeg ikke opp på en gard med sauer, men med kalkun. Det var ikke ulv som sto langs med hushjørnet og ropte, det var sykdommer. Men ingen bonde ønsker at dyra skal dø på noen annen måte enn den forutbestemte på slakteriet. Det skjønner alle. Og jeg skjønner godt foreldre som er redde for unga og bikkjen sine, og jeg skjønner godt bønder som bryr seg om dyra sine og penger de tjener eller taper på dem. Men den generelle angsten for ulven som gjør at mange vil ha den fjernet fra den norske faunaen, den begriper jeg bare ikke. Det er lett å bli både fargeblind og hallusinere når frykta tar overhånd. Jeg har ofte sett rovdyr på vei hjemme gjennom skauen. De har alltid vist seg å være stubber og krokete trær. Men jeg har opplevd reelle farer også. Jeg har vært i angrepet av gravling flere ganger, og i fjor vinter ble jeg nesten nedtrampet av en elg mens jeg søkte skogens ro med ski på beina. Jeg har vært i ståka på trikken en sen lørdagskveld, og jeg har mer enn en gang vært i litt for nær kontakt med fillekjørere. Jeg har vært en av dem selv. Ludvig i Flåklypa har helt rett når han sier at det er farlig. Det er farlig å leve uansett hvor hen bor. Men hvis vi skulle ha skjøt på alt vi var redde for, så ville vi vært satt inn på livstid, alle som en. Ja, det er ikke helt sant det jeg sa om at Senterpartiet representerer bygdefolk flest. Det kan virke som om de drømmer om noe mye, mye mer. I åpningstalen på Senterpartiets landsmøte på fredag sa Vedum at partiet tror på en politikk som ser hele Norge. Ja, jeg synes det høres vel og bra ut, da. Men det lukter litt sauefjøst at det årlig dør 185 mennesker til luftforurensning, men at vi i nyere tid fortsatt har til gode å se et menneske bli tatt av daget av en ulv. Partilederen har en drøm om at Senterpartiet skal bli større enn FRP. Da foreslår jeg at han bruker mer energi på å gjøre de næringen Senterpartiet representerer litt mer miljøvennlig, heller enn å brenne kalorier på lokalt selvstyre. Ja, så du sier, den eneste tenkelige, naturlige plassen for dyr å dø på er på et slakteri. Det skal vi komme tilbake til. Mens dere hørte på det, så har jeg hørt litt live på Politisk kvarter. Og fiskeriministeren får veldig mye pepper. Fordi at han følger ekspertråd. Altså, det er helt typisk det. Det er sånn populisme, sånn som Vedum. Han er jo skikkelig populist. Han sier at du må ikke høre på eksperter, du må høre på folket. Jeg sier, eksperter er vel eksperter på grunn av at de har satt seg inn i saken, noe folk flest ikke gjør da. Skal vi bare rett og slett høre på Politisk kvarter fra i går også? Skal jeg si noen få ord om Senterpartiet etterpå? Et lite stikkord til de som ikke fikk det med seg i helga. Og kjære venner, 4 år med sentralisering. Sentralisering har de gjort for dagens sentraliseringsregjering. Sentralisering, sentralisere, sentralisering. Sentraliserer, sentralisering. Sentralisering, sentralisering. Det er nok. Men speil, speil på veggen der. Hvem er sentraliseringsversting i landet her? I hvert fall ikke denne regjeringen, mener denne regjeringen. Startet altså med en annen uro, og den som har hørt starten fikk kanskje en antydning. For Jon Georg Dale, landbruksminister fra FRP, du er bekymret for det sentraliseringsstempelet Senterpartiet gir denne regjeringen. Hvorfor det? Er det sånn at du bestrider at sentralisering foregår, eller bestrider du at det er så ille som det Vedum vil ha det til?
Nei, jeg er ikke så bekymret for at vi er dumt prøver å stemple inn i regjeringen for å drive med sentralisering, men det jeg er bekymret for er at Senterpartiets motstand mot nødvendige endringer, tror jeg distrikter blir taperen på. Det er stadig flere som er født og oppvokst i distrikter, som flytter ut og teker utdanning, skaffer seg høy kompetanse, vil jobbe i et spennende fagmiljø. Så vet vi at hvis de skal få lov til det, og velge å flytte tilbake til distrikta, og bruke den utdanningen, den kompetansen her for erfart, så framstår ikke det spesielt attraktivt hvis du sitter på et kontor alene, med den eneste som er fagansvarig i kommunen eller i en annen del av offentlig sektor. Da tror jeg at hvis vi skal få fornuftige, viktige arbeidsplasser i distrikta, hvis vi skal ha folk til å ha lyst til å reise tilbake igjen dit de kommer fra, så tror jeg at det er helt avgjørende at vi lykkes med å omstille oss i tiden fremover. Og det er forferdelig synd at Senterpartiet velger å opponere mot alle slike grep som en vet er nødvendig, hvis vi skal klare å bremse på den utviklingen vi har sett i Norge over flere ti år. Så du bestrider for så vidt ikke at sentralisering foregår? Nei, det er jo ingen tvil om at stadig flere flytter mot de store byene. Det ser vi i Norge, det ser vi internasjonalt, dette ser vi, har vi sett i Norge over tid. Og da er utfordringen, hva er det som skal tilse at den politikken som har vært ført, mens dette er pågått i 10 år etter 10 år, er det som plutselig snur det. Jeg tror ikke det skjer, jeg tror det må nye grep til. Derfor mener jeg at det er fornuftig å gjennomføre reform i samferdselssektoren, som gjør at vi har vedlikeholdt veiene våre bedre og bygd ut nye. Gjøre reformer i politisektoren og bidra til at vi får en kommunestruktur som løser oppgaver for fremtiden. Men nå er det jo sånn at en del velgere for eksempel, de løper fra ditt parti og til Senterpartiet, nettopp fordi de føler på seg en uro for den utviklingen. Skjønner du ikke det? Jo, jeg greier godt å forstå at de omstillingsprosesser er krevende for alle. Også når den gjør endringer i offentlig virksomhet, så er det krevende. Det forstår jeg veldig godt. Og jeg skjønner godt at mange stiller seg spørsmålstegn om hva er det vi egentlig får frem til en ser svaret. Men så mener jeg jo at den frykten kan vi ikke la styre utviklingen, for da har vi sett svar i Norge i flere ti år. Da flytter folk til byene, da feter vi opp de mulighetene som ligger i norske distrikt. Og for de av oss som er vokst opp i distrikten, så vet vi at det er et hav av muligheter. Det er utrolig mange grunner til å velge å bo i distrikts-Norge, men det som det ofte bremses på er fornuftige kompetansearbeidsplasser. Det kan vi bidra til, det bidrar denne regjeringen til, enten det snakker om utflytting eller oppbygging av fagmiljø i mange deler av offentlig sektor. Ja, det var Politisk kvarter fra i går. Nei, Senterpartiet er på ville veier, og det blir jo virkelig en tragedie fra Norge hvis de nå kommer seg inn i regjeringen. Altså, vi kan ikke ha Senterpartiet i regjeringen. Vet du hva som er trist? Jeg kjenner jo et par bønder. En av dem vet jeg hvor gale det er når han skal slakte griser på egen hånd. Jeg trodde ikke engang det er lov å gjøre det, men han slakter jo for griser på egen hånd da. Og den behandlingen av grisen som jeg har fått beskrevet, jeg har ikke sett det selv da, men det er fra en kamerat av han som forteller det. Det er så på tryne dyremishandling at det er helt sykt. Nei, jeg vil ikke snakke mer om det. Men jeg skal vise litt dyremishandling om en liten stund her. Og så er det en annen som... Jeg visste jo at han var bonde. Jeg har alltid syntes at det var en kjekke kar. Jeg kunne ikke mistenke han for å stemme Senterpartiet i det hele tatt. Men nå... Det er verre enn det, altså. Han er senterpartipolitiker. Den har jeg litt problemer med å akseptere. Men ok, altså. Jeg er jo til og med venn med en fremskrittspartipolitiker. Så vi får jo bare unnlate å diskutere politikk, da, så går det vel bra. Og du skal jo ikke blande vennskap og politikk, det synes jeg ikke. Det er noen som ikke klarer å skille det. Altså, jeg har faktisk veldig mange venner som stemmer Fremskrittspartiet også, jeg. Jeg kunne jo aldri tenkt meg å gjort det selv, da. Altså, jeg synes jo, det er jo nesten enda verre enn å stemme. Nei, Senterpartiet er vel nok tross alt verst. Ja, Kristelig Folkeparti, det er jo... Det er så dumt at det ikke er til å snakke om. Og Lysbakken er vist på vei ut, så vidt jeg har forstått i løpet om de valgte nye leder nå. Lysbakken har irritert meg lenge. Jeg håper han er vekk fra norsk politikk. Men jeg håper hele partiet forsvinner vekk.
vekk fra norsk politikk. Akkurat når de hadde landsmøte, så hadde vi gjester her, så jeg fikk ikke fulgt skikkelig med, men jeg hørte det var noen, en dame som uttalte seg på vegne av SV, så de har vel skiftet, sannsynligvis. Jeg kunne jo ha googlet, men er det noen som betaler meg for det? Det er ingen som betaler noen ting. Jeg har aldri tjent 5 øre på YouTube-visninger til nå. Jeg hadde revet tidligere. De betalte godt. Jeg utelagte masse videoer bare for revet. Jeg lagde en sånn fullstendig oversikt over alle norske, nei, ikke si, alle spanske småbyer i nærheten. Samarbeid med et par andre produsenter som lagde fra sine distrikter. Og det ble en kraftig database ved alle, alle spanske småbyer. Ja, hadde jo med mer i det også, så store byer også. Men revet gikk jo ned da. Og dermed så stoppte den inntektsstrømmen. Det heter jo det at det går an å tjene penger på YouTube. Jeg har en konto der, den står der. Ja, sist jeg sjekket var det vel, jeg tror det var 78 dollar der stod. Men du vet, det er jo for lite at du kan få det ut. Og med denne hastigheten her, så vil det jo ta 100 år å komme opp i det beløpet. Det er ikke det at vi har jo en del videoer som er mye sette da. Den der om dinosaurutstillingen, den første da, vil jeg merke, her i byen. Den er jo snart sett av 2 millioner, den. Det kunne jo blitt noen kroner ut av. Og jeg har jo noen ingenting-videoer som er sett av flere 100 000. Det kunne jo blitt noen kroner ut av. Men problemet er bare at alle de videovisningene er før YouTube begynte å betale. Så i dag, når en sånn kaffeblogg så dette, ja, i teorien så står vel gjerne av og til at den er sett 15 ganger. Det er vel ikke så uvanlig. Men så må du ikke tro på det, for at du må nesten gå inn og se på hvor mange minutter det har blitt spilt. Så det ble jeg gå inn og se på statistikkverktøyet, så tar jeg lengden i minutter og dele på spilletiden og får ut antall seere på den måten. Og gjennomsnittet ligger mer på 6 visninger. Det er ikke 6 visninger, 6 seere. Så det vil si at det nærmeste, eller den kommende kortfilmen her nå, så handler om bønder. Den er det ikke så mange som får se, eller vil se. For øvrig er det en ganske ekkel liten film. Og det er ikke min påstand at dette er vanlig når det gjelder dyretransport i Norge. Men igjen, det skjer i Tyskland, og Tyskland og Norge er vel ikke så voldsomt forskjellige, så jeg vet ikke, jeg tror ikke man gjør noe annet enn bare å se filmen, jeg snakkes med litt etter den. Hvis du ikke besvimer det du får se, da får det ikke noe hyggelig. بطاطا الأصفر لا يا زلمي بيروت لبنان Endstation für viele Tiertransporte aus Europa. Wie kommen Rinder nach wochenlanger Reise hier an? Dieser Frachter ist beladen mit etwa 700 Rindern. Die Tiere sind erschöpft. Der tagelange LKW-Transport durch Europa und 6 Tage Schiffsreise fordern ihren Tribut. Über eine viel zu hohe Rampe werden die Rinder vom Schiff auf offene Lastwagen verladen. Alles muss schnell gehen,
Denn jeden Tag kommen Tausende von Tieren in Beirut an. 200.000 Rinder und 450.000 Schafe wurden 1993 hier im Hafen entladen. Der Hafentierarzt sagt, dass meist die Rinder aus Ländern wie Deutschland in besonders schlechtem Zustand sind. Wenn das Schiff entladen wird, bleiben immer einige tote Tiere zurück. Vor allem dann, wenn das Schiff mit Rindern vollgepfercht war. Wenn ein Schiff Platz hat für 500 Tiere, dann sollen sie uns nicht 700 schicken. 500 Tiere sollen sie uns dann schicken. Doch auf eine Verbesserung ist kaum zu hoffen. 200 Tiere mehr auf einem Schiff bedeuten für den Exporteur eine 250.000 Mark mehr Subvention. Denn über 1000 Mark Prämie zahlt die EU dem Exporteur für jedes Rind, das er aus Europa rausschafft. Export um jeden Preis heißt die Devise. Zum Wohl der europäischen Bauern heißt die Begründung. Wozu dann allerdings jedes Jahr zigtausende Rinder in die EU eingeführt werden, ist fraglich. Allein über diesen tschechisch-deutschen Grenzübergang Zinnwald wurden 1993 mehr als 50.000 Rinder aus Osteuropa eingeführt. Werden manchmal dieselben Tiere eingeführt und später wieder ausgeführt? In Arnstadt hatte ich mal Tiere abgeholt mit einem Kollegen und der Kollege sagte mir auf einmal, das sind dieselben Tiere, die er vor 4 oder 5 Wochen aus Österreich geholt hatte. Diese Tiere haben wir von Deutschland wieder nach Italien gefahren. Tiere, billig in Osteuropa gekauft, werden bei der Einfuhr in die EU als Zuchttiere deklariert, um den Einfuhrzoll zu umgehen. Dieselben Rinder führt man später als Schlachttiere aus, kassiert dafür Exportsubventionen. Subventionsbetrug. Ein Einzelfall, das Zollkriminalamt Köln, zuständig für die Ermittlungen. Diese Betrügereien kommen sicherlich, und das nicht erst seit Öffnung der Grenzen zu den osteuropäischen Ländern, kommt schon seit Jahren vor. Die Täter, und es handelt sich hier sehr häufig auch um Bereiche der organisierten Kriminalität. Die Täter lassen sich immer wieder etwas Neues einfallen. Betrügereien auf Kosten der Tiere. Der Deutsche Tierschutzbund hatte im März zu einer Kundgebung gegen Tiertransporte aufgerufen. Mehrere hundert Menschen demonstrierten in Bonn. In Österreich kam es zu ähnlichen Protesten. Österreich hat als erstes Land reagiert. Schlachttiere dürfen ab 1995 nur noch 6 Stunden lang oder höchstens 130 Kilometer weit innerhalb Österreichs transportiert werden. Auch in Deutschland gibt es eine neue Tiertransportverordnung. Der deutsche Bundeslandwirtschaftsminister Jochen Borchert. Vor allen Dingen aber soll geregelt werden, dass die Tiere nicht länger als 8 Stunden transportiert werden dürfen. Mit dieser zeitlichen Begrenzung wollen wir verhindern, dass es bei dem Transport zu Tierquälerei kommt, zu Belastungen kommt, die man den Tieren nicht zumuten kann. Begrenzte Transportdauer? Brüssel sagt nein. Die südlichen EU-Länder lehnen ab. EU-Agrarkommissar René Steichen. Die Länder, die Vorbehalte angemeldet haben, als wir über diesen Vorschlag, Richtlinienvorschlag gesprochen haben, das waren Italien, Frankreich, Spanien, Griechenland, Portugal, also die Hälfte praktisch. Ja. Die Ruhezeit der Tiere an den Pausen der Fahrer zu orientieren, schlägt Brüssel vor. Dieser LKW fährt Geschwindigkeiten bis zu 120 Kilometer pro Stunde. Von Polen nach Südspanien. Die längste Pause des Fahrers dauert 4 Stunden. Warum diese Eile? Zum Beispiel die österreichische Spedition Agrarimpex. Für 2 tote Tiere beim Transport berechnet die Spedition 2500 D-Mark. Für eine 2-tägige Verspätung dagegen berechnet sie einem Fahrer hier 18.000 Mark. Solche Summen können für einen Transporteur den Ruin bedeuten. Also wird gerast, obwohl Fahrzeitvorgaben kaum einzuhalten sind. Ein ehemaliger Transporteur der Agrarimpex. An einem Tag hätte man die Strecke von Fraža, Kroatien, bis Oldenburg machen müssen. An 2 Tagen rüber über die Strecke Tschechei, Ungarn, Rumänien, Bulgarien, bis Griechenland, bis Veria.
dass wir dieser Zeitraum, der eingehalten werden hätte müssen, das wären in 3 Tagen rund 4.400 bis 4.500 Kilometer. Trotzdem, Tierquälereien beim Transport seien die Ausnahme, meint Europa-Agrarkommissar Steichen. Ich glaube nicht, dass alle Tiertransporte, dass die wirklich unter schlechten Bedingungen vor sich gehen, dass eher das Gegenteil der Fall ist, dass eine Minorität von Tiertransporten wirklich nicht artengerecht durchgeführt werden. Und das ist der wunde Punkt, der verbessert werden muss. Ich würde nicht sagen, dass Tierquälereien, dass das der Alltag ist. Das sind Ausnahmeerscheinungen. Dieses Tier ist eine solche Ausnahmeerscheinung. Beirut, Libanon. In jedem Frachter aus Westeuropa liegen einige schwerverletzte Rinder. Gebrochene Beine, gebrochene Hüften, ausgerenkte Gelenke. Manche Tiere wurden schon in Italien mit diesen Verletzungen auf das Schiff verladen. Jeden Tag mit jedem Schiff kommen auch solche Tiere hier an. Was ist für die EU-Verantwortlichen eine Ausnahmeerscheinung? Und wo beginnt Tierquälerei? Bei 100 Tieren? Bei 1000? Oder nicht doch schon bei einem Tier, das so misshandelt wird? Wenn ein Rind mit der Seilwinde entladen wird, bricht meist das Vorderbein unter dem hohen Gewicht des Tieres. Bei diesem Bullen aus Deutschland ist das Hüftgelenk gebrochen und ein Vorderbein. Er ist in Italien schon mit der Seilwinde auf das Schiff gehievt worden. Tagelang liegt das Tier schon so da. Die Marktordnung der Europäischen Union schreibt vor, dass die Subvention an den Exporteur nur dann bezahlt wird, wenn das Tier lebend im Zielland ankommt und dort vermarktet wird. Ein Grund für diese Quälerei. Wir wollen von einem Importeur wissen, warum manche Tiere in so schlechtem Zustand hier ankommen. Es hängt viel davon ab, wie die Tiere im Ursprungsland transportiert werden, zum Beispiel in Deutschland. Von dort bis zum Exporthafen muss besser für sie gesorgt werden. Das ist nötig, damit die Tiere in besserem Zustand hier ankommen. Dann vermeidet man diese Probleme. Bessere Versorgung, das heißt Futter und Wasser. Sie brauchen mehr Platz, damit sie sich nichts brechen. Man gibt ihnen halt nicht die nötige Fürsorge. Etwa die Hälfte der Bevölkerung akzeptiert gefroren importiertes Fleisch. Manche akzeptieren es, andere wollen es frisch geschlachtet und akzeptieren das importierte Fleisch nicht. Aber 45-50% der Bevölkerung würde es akzeptieren.
Was der Importeur sagt, bedeutet, zumindest einem Teil der Tiere könnte der lange Transport vor dem Schlachten erspart bleiben. Dieses Rind wird geschächtet werden. Das bedeutet, es wird ohne Betäubung geschlachtet. Wir ersparen Ihnen blutige Details aus einem Szenario, das dem Tier auch noch den letzten Rest seiner Würde nimmt. Ob der Tod am Fließband in Europas Schlachthäusern sanfter kommt, sei dahingestellt. Eine endlos lange Minute dauert es, bis das Tier schließlich tot ist. Das bittere Ende eines Schlachttieres aus Europa. Ja, det var altså tysk dyretransport det. Jeg skal ikke påstå at det nødvendigvis skjer det samme i Norge, men jeg skal vel heller ikke utelukke det. Altså når folk går hen og stemmer Senterpartiet, så er de troende til å gjøre hva så helst. Jeg er sjokkert ved den filmen der, og hva som kan skje i Tyskland. Og så tenk at nå har vi ingen TV-kanal i Norge som viser sånne filmer lenger. Det sørgte hun Åse Kleveland for. Jeg er helt sjokkert over at folk kan. Nå begynner det stige her oppe. Det begynner å stige. At de kan ta og opphøye henne til noe stort, altså. Hun som drepte kultur-TV-en. Nei, vet du at nå tror jeg rett og slett at vi bare får med oss været i Stavanger, og så etter det så tar vi og kikker på et lite innslag som ingen har sett omtrent. Praktisk talt ingen har sett. Det har nå ligget ute noen dager da, men ingen har sett det. Nesten ingen. To var det jeg ikke hadde sett det. Og det er altså ifra Sevilla og omhandler det nyoppuste Plaza de España. Så med det vil jeg bare si, ha det riktig bra, og så kommer det en kaffeblogg om religion, og kanskje litt om det Sanner snakker om nå, om å bruke eksperter i morgen. For det er helt tydelig at Senterpartiet, de har ingen som helst respekt for eksperter. Nei, ha en riktig, riktig god tirsdag. Så må håpe at det tåken letter her, for her er det ganske trist nå, altså. Jeg er så lei av dårlig vær. Ha det godt. Stavanger, the most beautiful city. Ops, ja, det forsvant hele vignetten ifra Stavanger. Kanskje det forsvant i tåken. Stavanger sliter med tåke. Det gjorde de i går også. Det er litt regn. Ikke så mye. Egentlig er det ikke meldt regn, kanskje det er tåken som klumper seg til. Godt vær er det knappest i alle fall. Ha en riktig god dag i Stavanger, så får vi håpe at det blir litt mer sånn som blir avslaget jeg sa. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap.
Og det hadde den skapt, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, dette er andre delen av billedbrevet fra Sevilla. Den delen har veldig få sett. De aller fleste trodde det var slutt når det var slutt på reportasjen fra katedralen. Men det var litt til fra Plaza de España. Her er sånn, ja, begynnelsen på del 2 av reisebrevet. Ja, der ser dere katedralen litt på avstand. Vi tenkte å gå og kikke litt på Plaza de España i Sevilla. Vi har jo vært her i Sevilla mange ganger, men hele veien har det vært bygningsarbeider eller vedlikeholdsarbeider på Plaza de España, så hele vannsystemet har vært tappet ned. Men nå tenkte jeg at vi skulle få det med oss. Det har vi faktisk ikke sett ved vatten i kanalene selv. Og det er nok litt finere enn å se det helt tørt, som er på de gamle videoene jeg la ut. Den eldste videoen er vel en 12-13 år gammel. Og det er altså uten vann i systemet foran plasseren. Men i dag så vet vi at det er vann. Men det å finne korteste vei, det klarte vi ikke. Vi så bort rett frem der. Men jeg tror vi ble litt distraherte av disse her flamenco-artistene. Det er jo da sigøynere som tjener det livets opphold med å spille og danse og håpe at noen turister slenger en slant til dem. De trenger det sikkert. Det er stor arbeidsledighet i Sevilla også. Nei, vi skulle gått opp til venstre for dette huset, men det gjorde vi ikke. Vi gikk langs hus og rundt det, og det ble vel en voldsomt langt ekstra ble det ikke, men det ble en god del 100 meter ekstra tur. Men det gjør jo for så vidt ingenting, for vi samler jo skritt på skritttelleren. Men her begynner vi å nærme oss kraftig Plaza de España. Og ja, det ligger her bakom disse trærne. Og nå har de altså fått vatten i kanalen, som sagt. De leier ut båter, så du kan ro her. Både robåter, men de leier til og med ut motorbåter. Det kan jeg liksom selv forstå vitsen da. For det er ikke akkurat verdens lengste kanaltur du kommer ut på. Det er jo et nok så begrenset område. Men det ser jo altså mye, mye finere ut med vatten i. Hvis noen synes at jeg har vært negative i kommentarene på denne videoen, så må jeg bare understreke det at det ikke er Sevilla jeg er negative til. Det er bare den katolske kirke og alt det den står for. Alle de barnemishandlingen og alt som skjer i den katolske kirken sitt navn, på grunn av dette med sølibatet de holder på med. Og ja, overtroen deres, den er vel heller lite å skrøyde over da. Det blir jo snart påske, så dere kan jo se mer av hva de holder på med. Bære rundt på disse her Jomfru Maria-statuene sine, sånn såkalte passover. Ja, selfie-er, det er populært, så her er det noen som ikke har selfie-stang. Men du, all verden, så mange som hadde. Det er rett og slett komisk å se på alle som sprang rundt med selfie-stang. Jeg fikk tatt noen bilder av noen av dem. Ja, her er en av de robåtene som de leier ut.
Det ser jo ut som det er ganske stritt å ro, eller kanskje han ikke kan det. Men se, båten er jo ganske skjeden, og det synes jeg ikke noe særlig om. Altså, de burde i hvert fall holdt rent og fint. Men, ja, det er sikkert kjekt for folk som ikke er vant med å ro. Men dette her, det er ikke noe jeg gidder kaste vekk penger på i alle fall. Det er vel ikke så vitsig å si så veldig mye mer om Plaza de España i Sevilla. Bortsett fra at jeg anbefaler alle som besøker byen å besøke det også. Det er vel verdt turen. Det er ganske fint. Spesielt nå som vattnet har kommet på plass igjen. Langs kanten er det en bråte med fine mosaiker. Hvis jeg skulle tatt med alle, så hadde jo dette her blitt like langt så hurtigruten minutt for minutt, så det kan jeg jo ikke gjøre. Så jeg tar bare med noen ganske få. Men det er nok av fine ting å se når du besøker Plaza de España i Sevilla. Anbefales enda en gang.
Skal du få med deg alt som er verdt å se i Sevilla, så må du sette av flere dager. Vi har tenkt å være her et par dager til, selv om vi har vært her før. Og i år, som for nesten 3 år siden, så lå vi på dette hotellet her, Hotel San Pablo i Østre bydel av Sevilla. Det er et litt gammelt hotell, som nok når det var nytt, var voldsomt staselig. Ja, det er det egentlig ennå, altså. Det har en voldsomt høy marmorfaktor. Og på grunn av at det ligger litt i utkanten og er litt gammelt, så er prisene relativt humane. Dette her er frokostsalen. Spanske hoteller, de har en nok så sånn varierende kvalitet på frokosten. Mange har nesten ikke det hele tatt. Spanjoler er jo ikke noe sånn typisk frokostmennesker. Men den frokostbuffeten du får her, den er ikke kjempestore. Men alt som er der, det er veldig bra. Så det må jeg bare si at full ære til de som velger ut maten til denne buffeten. Og det er verdt de 7 euroene som det koster. Og ja, dagen kan ikke starte uten kaffe, så du må jo nesten ta med frokost. Og det er ganske fint i resepsjonen, med fine lyssjakter og ja, rett og slett, som jeg sier, en høy marmorfaktor. Rommene er store. Det har både stue og soverom. Dette er da bildet av stuen. Og på TV-skjermen der ser vi jo dette av den tragiske som hendte i går. Terroren i London. Kikken på badet, som jo også er fint marmorbelagt, rent og fint. Og ja, det er ingenting å utsette på det. Som dere ser, litt gammelt stil, da, men veldig rent og fint. Du får selvfølgelig dobbelt seng hvis du vil, men det vil jo ikke meg og Endre ha. Vi vil jo ha 2 enkle senger. Det er soveroms-TV, og det er stue-TV. Og på TV-en i stuen, der viser de om igjen bilder fra gårsdagens hendelse i London. Rett og slett helt tragisk. Ja, som de fleste sikkert vet, så liker både meg og søster min og mannen hennes også veldig godt karaoke. Og rett med siden av hotellet, nesten vegg i vegg, der er det en veldig, veldig bra karaokebar. Jeg vil gå så langt som å si at det er en av de aller, aller beste karaokebarene jeg har vært på. Så det som står på skiltet her, at det er den beste i Sevilla, det er jeg helt enig i. Jeg vil nesten sagt den beste jeg har vært på. Jeg har ikke filmet en eneste sang, men med disse bildene her av Solveig og Eivind, så vil jeg bare takke alle som har sett på. Kanskje det blir mer reisebrev fra Sevilla i morgen, jeg kan ikke si det. Vi har i hvert fall tenkt å være her, og vi har tenkt å ta med iPhone'en. Så vi får se. Ha en riktig, riktig god dag.
Sentralisering har de gjort for dagens sentralisering. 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 Sentralisering.